Ja, rødt lys og alt. Grunnen til at det kameraet ikke fungerer, det er at det skulle vært en skikkelig stor lampe her som fortalte at det var på og av. For det er klart at det å se på kamera er ikke min første prioritering. Derfor må du måtte be om oppmerksomhet og fortelle at du er på eller av. Så det er helst en lampe som lyste rødt hvis det var av og grønt hvis det var på. Den ville jeg lagt merke til når jeg snudde meg. Så det fungerer ikke helt sånn som det er nå. Du nevnte timeout på banken. Høyskole har, vi sender print nå, så sender vi print til printeren, men før så kom printen ut. Og nå så må du gå og hente den med å bruke nøkkelkortet ditt, sant, for å få ut printen. Men så har de en timeout på 32 timer. Så i løpet av høstferien så er jeg inne på maskinen hele tiden. Jeg så printer jeg ut ting som er viktig, som jeg skal huske på og sånne ting. Og så har jeg kommet tilbake nå og alt borte vekk. Men i gamle dager, sant, før vi hadde systemet her, så ville jo printen ligge opp i hylla. Så det her er jo sånn, igjen, når du innfører et nytt system, så må du tenke på hvordan kan vi gjøre det her kompatibelt med det gamle. Og hva koster det at printen blir liggende? Jeg mener den blir liggende evig inntil den ansatte sier opp, slutter jobben, da kan du slette printkøen. Men det er ikke noe problem, fordi at om jeg i løpet av ferien på 4 uker skulle finne på å skrive ut ting, så kommer jeg tilbake igjen, og det opptar noe diskplass, så det koster absolutt ingenting. Og så da vil jeg se hvilken print som ligger der, og så vil jeg delete de hvis de fortsatt ikke er aktuelle. Så det er et sånt typisk eksempel, man setter en verdi uten å ta en diskusjon på hva den verdien skal være. I det systemet her, som vi bruker på å legge en reiseregning, så var timeout 2 minutter. Altså passiv timeout, så passiv mer enn 2 minutter, så datt systemet ut. Og hva er det vi... Det å fylle ut en reiseregning, det er jo ikke en primær oppgave. Sånn, altså Stoltenberg ringer og så sier, nei du, jeg kan ikke snakke med noe for å fylle ut reiseregning. En student kommer på døren, jeg kan ikke snakke med noe for å fylle ut reiseregning. Det er selvfølgelig, reiseregning er en sekundær oppgave. Og så vil du i tillegg da av og til måtte lete rundt etter kvitteringer, hvor var denne flybilletten og hva kostet det hotellet, sant? Så timeout på 2 minutter er fullstendig tåpelig. Jeg vil si 8 timer jeg omtrent i et reiseregningssystem, riktig timeout. I banken av sikkerhetsmessige grunner så må de ha en timeout, men det bør selvfølgelig være en timeout på passivitet. Du kan være inne hele dagen hvis du er aktiv. Nei, nettopp. Det var en dum server altså. Så jeg vil si banken sier 15 minutter, passivitet i 15 minutter, bør du koble ut. Men her så kan du være passiv hele dagen, for det kan hende du får andre gjøremål. Sånn. Så det er et typisk eksempel som timeout, men det er en annen gjøk som setter en verdi uten å tenke seg om. Så det må vi passe på. Det jeg sier til ID-senter er helt greit for meg. Kjøp meg en print og setter på kontoret. Jeg skulle betale. Og da kan jeg bare fylle opp med papir før ferien, og da ligger printen når jeg kommer tilbake. Så. Det beste argumentet. Jeg klagde det var dårlig radiodekning. Og sier, nei, men vi må se på ressurssituasjonen for å be en sånn nettdekning på kontoret. Det er ikke noe problem, så jeg har en sånn rute, en sånn bredbåndsrute hjemme jeg kan sette på. Men det vil de ikke, vet du. De vil ikke ha konkurranse. De vil ikke ha 2 nett på høyskolen, 1 privat og 1 høyskolenett. Så da gikk det 2 dager, så kom den der ruten opp. Her er det systemet, laget av Direktoratet for økonomistyring. Og det er en sånn lønns- og personaladministrasjon for hele staten. Ideen er, ansatte skal selv holde orden på persondata. Lønnsmeldingen skal presenteres her i stedet for på papir. Arbeidstidsregistrering utføres her, det gjelder for de som jobber i administrasjonen. Reiseregninger er det som vi vitenskapelig merker. Det er webbasert system, det er modul i SAP, det er det store ERP-systemet, altså Enterprise Resource Planning, som skal gjøre alt for en bedrift, brukes over hele verden av store bedrifter. ESS brukes av mange. Her ser vi altså bare den tilpasningen som er gjort av Direktoratet for økonomistyring. I det, ansatte skal gjøre noe av det administrasjonen gjør i dag. Det er effektiviserende. Den ideen er grei. Forutsetningen er at vi får en tidsbesparelse. Hvis du flytter en jobb fra en kontorsekretær som tjener 300 000 til en professor som tjener 700 000 og professoren bruker lengre tid enn kontorsekretæren, da er det ingen rasjonalisering.
Og det kunne hende at kontorsekretæren gjorde jobben på kortere tid, fordi at hun gjør den jobben ofte. Så vi må tenke, det er ikke så alltid lett å oppnå tidsbesparelser. Kvalitetsheving kan være et alternativ, men kvalitetsheving på reiseregning, neppe. Så for reiseregning, sånne ting som det her, så tror jeg tidsbesparelse vi er ute etter. Vi skal gi en kort og uformell evaluering. Siden det skal brukes av vanlige ansatte til vanlige gjøremål, så forventer vi et intuitivt system som kan brukes uten opplæring. Det kan gå lang tid enn hver gang ansatte bruker systemet. Enda en grunn for et enkelt system. Og så noen av de feil jeg påpekte her har de forsøkt å rette opp mer eller mindre vellykket, men vi tar nå den første versjonen vi. Første feil. Ingen mål for systemet. Altså de har laget et system uten å telle hva målet er. Vi var på brukerkurs her, jeg rekker opp hånden og spør, hva er målet for systemet? Det kan ikke de si. Og det er et første tegn på at de ikke vet hva de gjør. Og veldig ofte en sykdom som går igjen i staten, det er at en tror at bare en bruker IT og har IT-fisert et system, så oppnår noe. Det er tåpelig. Du skal ha klare meninger med hva du skal oppnå, og du skal lage et system for å oppnå det. Uten en klar målsetning, så klarer du egentlig ikke å få til noe som helst. Som jeg sier her, ofte er det eneste målsetning med staten, de skal vise hvor flink de er, hvor moderne de er, datamaskiner overalt. Men hvis ikke de datamaskiner gjør noe fornuftig, så er det ingenting å tjene. Det er til og med noe å tape. Ellers så tror man kanskje at IT er så effektivt, at uansett kan du bruke IT, så vinner du. Men det er ikke antall datamaskiner eller størrelsen på skjermene som betyr noe, det er hva du bruker det til. Og dette er et veldig godt eksempel. Det er det fine med systemet her, at de har gjort alt feil inn i ett system, slik at vi finner, kan bruke det som et eksempel på hvordan det ikke skal gjøres. Systemet krever 2 timers opplæringskurs for alle ansatte, mer for de som jobber i administrasjonen. Hvorfor er det feil? Jo, det er greit nok at når de innfører systemet her på høyskolen, så må vi alle bort der i auditorium. Men så er noen som er syk, og noen som er på reise, og noen som har undervisning, og noen som enda ikke er ansatt. Hva skal du gjøre med alle de? Du må jo ha kontinuerlig kurs. Og hvis du krever den opplæringen før du setter i gang med reiseregning, så får du ikke lov å reise før du har fått dette kurset. Det går ikke an. Altså, et sånt system som dette bør kunne brukes uten opplæring. Det som skjer på høyskole er at nyansatte vil jo da få individuell opplæring av noen i administrasjonen. Men det er et kostnadsspørsmål. Så det at du må gi kurs, det er en betydelig kostnad og betydelige problemer. Fortløpende kurs og så videre. Det burde vært intuitivt i bruk. Men det er ikke noe problem i dag å lage system som intuitivt i bruk. Tungvint innlogging. Vi velger først ESS i hovedmenyen på internetsiden. Må vi klikke på pålogging. Et unødvendig mellomsteg. Ikke så veldig farlig, men unødvendig klikk. Her heter systemet SAP plutselig, og ikke ESS. Vær konsekvent, det er veldig viktig. Du trykker på en meny som heter ESS, da bør du få en overskrift med ESS, slik at du vet at du kommer til riktig plass. Uforståelige ord der. Klient, bruker og passord. Klient burde vært utfylt. Det er egentlig høyskolemålet der, men det har de fått til nå. Men forsvinner om du skriver galt passord første gang. Da må du skrive det inn på nytt igjen. De godtar bare Internet Explorer 7 eller 8. Dette er egentlig ikke tillatt. Du kan ikke lage et statlig system og si at du må bruke program bare fra den leverandøren. Hadde du vært i korrupt land, så ville du lurt på hva de hadde fått av Microsoft for å ha den begrensningen, men siden Norge ikke er korrupt, så regner vi med at det bare er dumhet. I tillegg er Internet Explorer versjon 8 begynt å bli ganske gammel. Og veldig mange har da brukt ny versjon, INI. Du får til og med melding fra banken din, det får jeg, for jeg bruker 8, om at du bør oppgradere et ny versjon. Så hvis jeg oppgraderer et ny versjon, så har jeg ikke tilgang til dette systemet lenger, ikke fra kontoret. Og du kan ikke kjøre både IE8 og INI på samme maskin. Nå er det jeg er så konservativ å kjøre XP, da kan jeg ikke kjøre mer enn 8 på den,
Ellers hadde jeg selvfølgelig installert ny med en gang og sagt at i høyskolen må skaffe meg en egen maskin så jeg kan føre reiseregning på. Men selvfølgelig må et system understøtte alle nettlesere. Du må understøtte Safari på Apple, du må understøtte Opera, du må understøtte Firefox og alle versjoner av Internet Explorer. Du kan selvfølgelig si vi understøtter bare siste versjonen. Men du kan ikke si at vi understøtter bare en gammel versjon. Det er ikke tilgjengelig via nett. Det er jo rimelig å forvente at et sånt system, et webbasert system, kan brukes over web, men her kan jeg bruke det bare for høyskole. Så jeg må logge inn på min egen maskin. Det er litt dumt når du er på reise og sånne ting, så kunne tenke deg å legge inn data for reiseregningen underveis, men det kan du altså ikke. Ja. De har litt problemer med å vite når du er logget ut. Du får beskjed du har logget av. Men for å være helt ute av stedet må nettleseren lukkes, står det med liten skrift. Nei, da er du ikke logget av. For nå kan du fortsatt gå inn og få sett det der du slapp. Så du er ikke logget av. Det er bløftet som står der. Så er det et eget brukernavn her. Det er mitt brukernavn. Hvorfor bruker ikke vi samme navn som i på høyskole? Det snakket vi om for 3 år siden de skulle klare å få til, men de enda ikke klarte å få til. Og så har de et passord. Brukernavn kunne vært lokalt, og dermed enklere, for de har et brukernavn som er unikt i hele systemet, men i og med at det der høyskolen i Molde, så har det vært nok å bruke mitt brukernavn her, og mitt vanlige passord. Passord må være på 8 tegn, ikke 7, ikke 9. Det skal inneholde bokstaver, tall og spesialtegn. De må skiftes hver 120. dag, og det er selvfølgelig helt umulig å huske passordet. Så på min maskin så har jeg et notepad-dokument, det ligger som telefonliste jeg har, der ligger passordet. Bare klipper det inn. Hvis du bruker det her sjelden, som mange gjør, så må du legge inn nytt passord hver gang. Så mitt passord, når jeg får sånn toskesystem, så er det et eller annet sånn, 1-1. Så neste gang endrer jeg det til 2-2. Du må gjøre endringer på minst 2 tegn, og så blir det 9-9. Nå er jeg kommet tilbake til 0-0 igjen. Og sånn. Hvis, så sier de, ja, men vi må ha sikker passord. Ja, men passordet på høyskole, det har nå jeg i løpet av mine år her sett 2 forskjellige passord. Jeg skiftet her for noen år siden. Så sier de, det er ikke sikkert. Nei, sier jeg. Men det er jo heller ikke statshemmeligheter skal bevare heller. Men poenget er at hvis jeg har glemt passordet mitt, hva gjør de da? De sender et nytt på mail. Så det hjelper ikke. Det systemet deres er ikke sikret. For hvis noen sier glem passord, så kommer på mail og har du brutt mitt vanlige passord, så har du brutt det systemet her også. Du kan ikke sende passord på mail egentlig heller. Det er praktisk, men det er ikke særlig lurt. Så inngangspassord sendes på e-post. Også som brukerne har glemt passord. Vi er altså ikke sikre enn høyskolens vanlige innloggingsrutiner. Og i tillegg er det farlig å sende passord åpent på nett. Hvis jeg glemmer å logge ut, for eksempel i et undervisningsrom, så kan andre få tilgang til ESS-passordet mitt. Men det er ikke noe problem, for det er jo ingenting, det er ingen statshemmeligheter her, men i ESS kan jeg endre bankkontonummer for lønn. Det er det eneste dataelementet som kan sies å innebære en viss risiko. Så min løsning er, glem hele det passordstyret her, kutt ut. Det endrer ikke vi så ofte likevel. For du heller går ned til administrasjonen med en lapp og sier her mitt nye bankkontonummer når du skal gjøre det. Så de kan legge det. Så i stedet for å ha et system med denne opplysningen som er bør beskyttes, så tar du vekk den og da er det ingenting der som krever noe spesiell beskyttelse. Selv om du selvfølgelig må ha et vanlig passord, men da bruker du det vanlige høyskolepassord. Standardgrensnitt, du har en meny her. Så har du detaljer her, helt greit. Sånn er det vi gjør det. Oversiktlig system. Men ulogisk struktur. For eksempel noe som heter persondata og kontor. Jeg står ikke helt hva kontor er for noe, og persondata forstår jeg hva er for noe, men hva kontor er for noe. E-postadressen og bildet under kontor. Ikke bildet av kontoret, men egentlig det skulle være bildet av meg.
Neste gang som er naturlig å forvente her under persondata. Kontor er altså en underlig kategori som vi ikke forstår. Sikkert noe fra Tyskland eller et eller annet som de bare tatt med inn i Norge. Lønnsregninger ligger under betaling, ferie under fravær. Min erfaring med å lage datasystem for industrien er at terminologi er uhyre viktig. Folk kan forstå ingenting grensen til, sier de. Og så er det fordi du har brukt litt andre ord på ting enn det de er vant til. På knapper og overskrifter og sånne ting. Så det jeg ofte gjør, er inn i en bedrift, hva kaller de ting her? Så lager jeg en ordliste. Og av og til så oppdager du at du må hjelpe dem litt, fordi for eksempel i den bedriften jeg jobber med nå, så snakker de om produsere til lager. Men de mener egentlig ikke produsere til lager, for det betyr at du produserer ting som du enda ikke har fått ordre på, som du håper du skal få solgt en gang i tiden, og er sett på som ganske farlig i dag når kundene skal ha masse varianter og sånne ting. Ikke sikkert du får solgt det noen gang. Men de mener produsere til lager, det er produsere ordre som er litt langt frem i tid, men det er ikke produsere til lager. Så av og til må du rette opp terminologien i bedriften. Men det å bli klar over hvilken terminologi du har, det er viktig. Jeg har jo ikke betaling. Jeg har lønning, og det er noe helt annet enn betaling. Betaling, det du gir til han som klipper plenen din, da får han 200 kroner i betaling. Lønn er noe annet. Ferie er ikke fravær. Ferie er ferie. Og det er ingen som klarer å forstå noe av det der feriegreien. Så jeg tror hensikten er at ingen skal vite hvor mange dager de gjør av ferien. Så god terminologi, vesentlig betydning, ikke få til her. Ideen er at de papirskjemaene som vi før fikk i posthyllen, nå skal gis gjennom systemet. Men de har gjort det bokstavelig, de har flyttet papiret til datamaskinen. Her er for eksempel lønnsmeldingen min. Jeg har en stor skjerm. Dette er maks ESS-vindu, og her er det maks lønnstabell-vindu. Og i og med at dette er en tabell, så er det nesten umulig å lese i et lite vindu. Så hva gjør jeg her? Jeg printer det ut. Men det er bare en feil. En annen feil er at når jeg fikk lønnsmeldingen i posthyllen, sant? Jeg ville da funnet den der nede i dag tidlig, og talt ut den 12. Da har jeg også fått en melding om at det kom til lønn. Det de burde gjort her var å sende en melding på e-post, nå lønn kom til, med de viktigste tallene. Og så noen sier, men du har ikke lov å sende personnummer på e-post, og personnummer skal være en del av en lønnsavregning, så får du en sånn catch 22. Hvordan kan du da sende lønnsavregningen på e-post? Jo, svaret er, du sender ikke lønnsavregningen på e-post, du sender en forkortet lønnsavregning på e-post. Og der står det sant, at sum innbetalt for din konto er det og det, det du vet, for oktober. Og så kan du klikke her for å se hele lønnsmeldingen, og da kommer du inn i dette systemet. Sånn kunne du gjort. Men det er veldig viktig å sende lønnsmeldingen på e-post for å gi folk en påminnelse om at nå er den kommet, og de viktigste tallene bør nok stå der. Nå så er det, før sjekket jeg alltid lønnslippen, sånn jeg tok den i posthyllet, så så jeg på den og hevet den i papirkurven når jeg kom opp, for å se det var rett. Nå gjør jeg ikke det, så nå vil det ta lang tid hvis det skjer feil før de blir oppdaget. Så håper jeg selvfølgelig feil at de betaler ut for mye og ikke for lite. Men det her er selvfølgelig tåpelig å ta det med til papir. Det er kanskje mer naturlig å glemme papir og presentere lønnsstatistikk at brukeren kunne utnytte dette også elektronisk. For det er så fordelen om du får det her inn i et datasystem. Jeg vil vite hvor mye feriepenger jeg opparbeidet hittil i år. Hvor mye reisepenger har jeg fått hittil i år. Altså du kunne gjøre spørringer mot de dataene. Det er av og til du vil gjøre det. Jeg så på eksempel plutselig at har jeg fått 12 000 kroner i sånn kostgodtgjørelse hittil i år? Det skal du skatte av. Og da sender jeg en melding til administrasjonen. Men hadde jeg hatt dataene her, så kunne jeg bare sjekket hvor jeg hadde fått den der. Sånn, som data ville brukeren kunne fått i view mot ønske, sånn, som lønnsavregning i tabellform, summere opp, og så videre. Alt det som brukeren kan finne på å være interessert i. Men et standardfeil, utvikleren blir for opptatt av det eksisterende, altså papirformatet, og glemmer å utnytte nye muligheter datamaskinen gir. Så i stedet for å se på, oi, her har vi en funksjon, hvordan implementerer vi den best med IT, så kopierer de den over fra papir og inn i IT. Så får du akkurat samme ulempene som du hadde med papiret.
Tidlig fikk lønnslipp i posthyllen. Varslet at lønnen var kommet. Nå får vi ikke noe varsel. Du må inn og se om lønnen er kommet. Hva med deltidsansatte og timeansatte? De får ikke konto i ESS. De får lønnslipp på papir. Hadde de brukt e-post, så kunne alle vært inne i systemet. Og hadde vært inne i et intuitivt, åpent websystem, så kunne alle brukt det. Jeg fikk et nytt system i Bergen, der vi har brukt reiseregninger på papir. Og jeg tok tiden å fylle ut en reiseregning, Molde Bergen, med hotell på papir. Det tar meg 4 minutter og 32 sekunder, i snitt. Altså under 5 minutter. I ESS så bruker jeg aldri mindre enn en halvtime. Det er litt på grunn av innlogging og inntastning og sånne ting. Det er mer omstendelig. Men nå har Bergen også fått et datasystem, men heldigvis bruker ikke de ESS. De har fått et helt intuitivt system, som er relativt greit å bruke. Jeg bruker litt mer tid enn på papir, men det er rett frem. Det er standard passord for Bergen. Det er ingenting jeg må huske. Jeg må ikke endre passord eller noe sånne ting. Og så er det å legge inn postene på en veldig naturlig måte. Det er ikke noe genialt system det heller, men det er i hvert fall bedre enn det her. Reiseregningen skal vi se på. Vi har vært på seminar i USA. Alle utgiftene skal registreres, slik at vi får refusjon. For det vanlige i staten, du betaler selv, får du penger tilbake. Vi velger oppretting av reiseregning. Tre kommander, oppretting, kopiere, liste over alle reiser. Hvorfor kaller de det oppretting? Oppretting betyr to ting på norsk. Det betyr rette opp, endre altså, eller det betyr noe nytt. Det er vel kalt ny reiseregning. Det er et veldig fint ord ny. Det består av to bokstaver, helt entydig, helt klart. Det ordet der, uforståelig. For jeg er helt sikker på mange trykker der for å endre på en reiseregning. Men hvorfor ikke bruke ny? Flott ord. Nå må vi velge type reise, og her også en standardfeil. Det her er sånn, altså, har dere presentert noe sånt på en eksamen, så har dere, altså, mulig dere hadde havnet på en E, men det her ligger mellom E og F. Her kan du velge mellom innlandsreise, utenlandsreise, innlandsreise, dagsreise. Ok, jeg drar til Oslo i dag og kommer tilbake i kveld. Jeg trykker på innlandsreise. Den måtte stå først. Slik at hvis du drar til Oslo på en dag, så bruker du den, men hvis du er der 2 dager, så tenker du, nei, dette er ikke dagsreise, så leter du videre nedover. Rekkefølgen her er feil. Dessuten ser ikke helt vitsen med skille mellom de to. Hva med utenlandsreise, dagsreise? Det går an. Jeg bare tenkte å reise tur og tur København på en dag. Hadde jeg vært på en fredag, så kunne jeg gjort det med videre kl. 7 om morgenen, være i København kl. 8:30, komme tilbake om kveld. Så det finnes ikke lov å reise, det må jo bli over til lørdagen, da sannsynligvis bruker det systemet. Så dette her, du kan se problemet, den er mer spesifikk enn den, derfor må den komme foran den. Men jeg setter tvilsomt om det er helt rett nødvendig å ha den dagsreisen. Her er skjemaet. Dette ligner på det gamle reiseregningsskjemaet, i og seg greit nok. Men du må fylle ned ovenifra og ned. Når du får et sånt skjema, så kan du i prinsippet fylle ut hvor du vil. Og hvorfor skal ikke brukeren få lov til det? I alle de systemene de lager, så får de lov til å fylle ut skjemaet i rekkefølgen de vil. Kan det være noen grunn til å begynne her nede? Ja, jeg glemmer nesten alltid parkeringsgebyr på flyplassen. Det er 400 kroner. Derfor startet jeg med å legge det ned først, alltid. Først gjorde jeg å legge inn parkeringsgebyr. Så jeg opp og legge inn dato og sånt. Det er ikke mulig dette systemet her. Det er det underlige skjemaet. Som må fylles ned ovenifra og ned. Det er systemer som må fylles ut i en spesiell rekkefølge, men der får ikke du se alt, der får du bit for bit etter hvert du fyller ut. Sånn, en sånn wizard som tar det gjennom systemet. Så her har de brukt elementære regler for å lage skjema. Så det er fullt mulig å starte med å legge inn utgifter, selv om systemet ikke håndterer det, men du får altså en feilmelding hvis det skjer. Men det er klart at har du et skjema, så er regel at du kan fylle ut sånn som du vil. Så jeg glemmer parkeringsgebyret, legger det inn, skal fylle ut beløpet, stopper det hele opp. Hva skjer? Jo, jeg får en sånn ansatt nummer 25018, sperret av brukeren 21KAO. Og det der forstår jeg selvfølgelig veldig mye av. Jeg må helt ut av reiseregningen og inn igjen,
så får den kryptiske meldingen. Nå er altså jeg ute av systemet en time, fordi at de har gjort en feil. Det synes jeg er veldig urettferdig. Når jeg fyller ut reiseregning i min rekkefølge, kommer det følgende melding nederst på skjermen med liten skrift. Meldinger som kommer øverst på skjermen og være veldig synlige. Det er ingen som følger med nederst på skjermen. Du skal ikke gjemme feilmeldinger, du skal vise dem til brukeren. Feilmelding varsler brudd i sekvensen, og må da selvfølgelig vise svært synlig. Ok, nå fyller jeg ut i den rekkefølgen som de forventer. Starten med data øverst, fyller ut reisemål Pittsburgh. Klikker for frem reiseland. 90 sekunder må jeg vente for at det kommer opp. Nå er det her blitt rettet, og nå går det litt fortere nå. Problemet er at det er greit nok å ha listbokser da du velger lister, men det bør være tillegg til at du kan taste inn. Det er lettere å taste USA enn å velge en liste på 214 land. Det tar mye lengre tid. Og så tillegg er listen oppdelt Europa, Asia, Amerika, så du får jo problemer med å lete i listene. Og vi har noe som heter kombobokser, som vi kombinerer det der, der du kan begynne å skrive US, og da kommer sannsynligvis USA, hvis det er eneste land i verden som begynner med de bokstavene. Du får begge deler, for både liste og inntastingsmulighet. Så du kun valg å lete disse listene, finner ikke USA i listen og trykker pil øverst til høyre. Ja, her ja. Her viser du 1 til 100 det her. Og så må du klikke der for å få neste. Men det hjelper ikke det, du må taste et nummer her. Du må skaffe seg 206 der, og så få de neste land. Håpløst. Ja, vi snakket om det. Listbokser der vi velger fra en liste er et greit alternativ, men du må også få lov å taste inn, for det er det ofte raskere, så begge deler er best. En god del sånne flybestilling, så må vi velge flyplass og land. Jeg ser Norwegian og sånn system, det er litt skittig altså. Men det er begrensninger i hver begrenset snitt. Men det ideelle er at jeg kan skrive Molde hvis jeg vil, eller velge Molde. Men ofte er det fortere å skrive Molde enn å velge. Jeg skriver seminar, det går bra. Og så ber du spørre om reiseårsak. Det der er ikke norsk. Årsaken til å fly datt ned, jo, det var feil på styrbordmotor. Men det er ikke en årsak til at jeg reiser til Bergen. Det har et formål. Reiseformål heter det på norsk. Etter jeg kritisert det, står det nå reiseårsak/reiseformål. Altså det er så dumt som det går an, men det heter altså et formål. En reise har et formål, den har ikke en årsak. En ulykke har en årsak, en ulykke har aldri et formål, men en ulykke har en årsak. Så reiseformål, så de kunne plukket fra papirskjemaet, det er sånn det skal være. Men det var jo den gangen de som jobbet i departementet kunne skrive norsk. Så er det jo sånt utfyllingssystem her. Du må trykke overfør-knapp for å få det inn i skjemaet her nede. Du fyller ut et felt her og trykker overfør. Fordelen med det, en sånn toveissystem her, er at du kan få et fint skjema å fylle ut, og så kan du dytte det inn i en tabell etterpå. Jeg tror denne har blitt flyttet litt ned. Nei, det var ikke det. Ja. Du må trykke den overfør-knappen. Så du fyller ut detaljen her, og så trykker du overfør, så kommer det inn i skjemaet under. Ulempen er at du ofte glemmer å trykke overfør. Så de få ganger jeg har laget sånn system, så får ikke brukeren lov å gjøre annet enn å trykke overfør eller avbryt. Altså du tvinger han til å legge det inn, før han får avsluttet noe som helst. For ellers er det tror du at du har fylt inn dataene her, men uten å trykke overfør, kommer ikke det med skjemaet, du kommer ikke med refusjonsgrunnlaget. Det ideelle er å fylle inn rett i tabellen. Jeg tror flytte seg. Jeg tenkte på det der skulle jeg egentlig fikse, men så glemte jeg det da. Så hotellet, lagt inn, $320 for 3 netter, legger inn det her. Begynner bedt å gi tilleggsinformasjon, fyller ut og trykker overfør, og så går det her inn i tabell under. Vi skal ta det her, så skal vi ta i oss. Utlegget vi lagt inn med den kursen der. Det er dagens offisielle valutakurs. Aha,
Her har vi et avansert system. De henter frem valutakursen for dollar for i dag. Hva er feil med det her? Hva? Det var en annen kurs når du betalte. Ja, det var en annen kurs når du betalte. Det er første feilen. Er det en feil til? Ja, det er noen som tar Visa og Mastercard som lager disse kreditkortene til oss. Det er ikke beledige organisasjoner. De tar 1,5-2% av beløpet som gebyr. Det har de glemt, disse folkene. Så en ting vi er sikre på, av alle mulige kurser, så er det i hvert fall ikke den. Det her går ikke an. De må da vite at du har betalt med et Visa-kort. De må vite at det varierer fra kort til kort, at pålegget er 1,75%. De må legge på det, ha valutakursen for den datoen du bodde på hotellet. Vanskelig. Så den offisielle kursen vil aldri være aktuell. Løsningen oppgir alle beløp i norske kroner. Men, og det er det de anbefaler da, nei, de sier på grunn av at dette ikke virker, så oppgir beløp i norske kroner. Men problemet er, på kvitteringen står det $320. Hvis jeg legger inn 1824 kroner, så blir ikke det helt samsvar mellom beløp og kvittering. Og det kan bli et problem. Nå har vi hoppet på til klokken 10. Vi gir oss her, for setter vi på torsdag. Så de har egentlig ikke her helt forstått hva de holder på med. Den, så stopper jeg den.